Antallet nordmenn som sliter psykisk stiger, og det er ikke alltid like lett å vite hva man har behov for i møte med de mange mulighetene norsk helsevesen gir for psykolog. Derfor har vi i Mental Helse på jul laget en enkel liste over ulike psykologer, slik at nettopp du kan få utfylt ditt behov. Psykolog. Jaså, du er deprimert. La oss snakke om det. Psykiater. Jaså, du er deprimert. Ta disse medisinene. Dårlig psykolog. Har du vurdert å ta deg sammen? Veldig dårlig psykolog. Bro, det er jo fucked. Har du vurdert å snakke med noen? Offentlig psykolog. Jaså, du er deprimert. La oss snakke om det. Psykotog. Jaså. Men kan du... Omvendt psykolog. Og hva slags forhold har jeg til min far? Filosofisk psykolog. Hva er egentlig en far? Rundbrenner psykolog. Er jeg egentlig din far? Freudiansk psykolog. Synes du at moren din er deilig? Omvendt freudiansk psykolog. Jeg synes moren din er deilig. Rett psykolog. Du er skyldig. Feil psykolog. Kvadratroten av 8 er 12. Psykomarinbiolog. Vi må undersøke alle fiskene nå! Psykogeolog. Jeg behandler bare de som heter Stein. Psykolog. Marxistisk psykolog. Bare pass på at du ikke er mer suicidal enn alle de andre. Kapitalistisk psykolog. Bare pass på at du har mer suicidalitet enn alle de andre. Paleontolog. Hva gjør jeg her? Jeg forsker på dinosaurfossiler. Uansvarlig psykolog. Ta den pistolen og ring meg i morgen. Spillavhengig psykolog. Jeg veddet 50 kroner til kollegaen min om at du kom til å ta livet ditt. Narsissistisk spillavhengig psykolog. Skal du tape meg 50 kroner? Psykomygg. Psykolog. Føler du deg dårlig? Overvist om at han er en måkepsykolog. Russisk psykolog. Hvordan får det oss til å føle oss? Freudiansk russisk psykolog. Synes du moderlandet er deilig? Le psykolog. Ahaha, incroyable! Sven psykolog. Ah, precis. Jättekult. Vad snyggt. Magiker psykolog. Är detta traumene dine? Dålig magiker psykolog. Är detta traumene dine? Ordspill magiker psykolog. Jaså, så du føler deg litt knekt? Støttende ordspill magiker psykolog. Ja, men du må huske på at jeg har taushetsplikt, så jeg kommer så klart til å tie. Gå og lukke seg over. Sånn, det er greit. Heller skjer jeg innom. Hører man bare lukken og hører man en plak. Psykolog. Jeg er Satan, og jeg skal spise hjertet ditt. Hvordan får det deg til å følge deg? Likegyldig psykolog. Ja, du er deprimert, ja. Det høres ut som et deg-problem. Privatpsykolog. Ja, og i går så fikk jeg den ikke opp. Fan av Jan Teigen psykolog. Du vet, jeg er en optimist. Jeg vet det går bra til sist. Psykorykrolog. Never gonna fix you up. Always gonna get you down. Never gonna run around and medicate you. Likegyldig musikalpsykolog. Har du prøvd å finne en psykolog som bryr seg? Psyko-Super Mario-log. Kom og vær deprimert, ja! Psyko-Undergrunns-Super Mario-log. Gi meg alle penger. Og sist, men ikke minst, har vi oppsigende psykolog. Vet du hva? Jeg slutter det.